Men det vi ofte glemmer, og det vi ikke alle jobber aktivt med, det jo den nonverbale kommunikasjonen. Så jeg tenkte hvis jeg skal dele tre tips i dag, så skal det være tre tips som handler om nonverbal kommunikasjon. Og det første tipset, det handler om å være vendt mot publikum. Og der skjer det mye rart, fordi det klart at i vår tid så bruker vi ofte PowerPoint, og tendensen det at folk ofte vrir seg litt. Og så står det sånn 45 grader på scenen, sånn at de både kan se hva de har skrevet i sitt eget manus, og se deler av publikum. Effekten at man får veldig god kontakt med en del av salen, og så glemmer vi de som sitter der. Og det blir oversett, det ikke noen god følelse. Men har dere sett det? Vibeke, jeg ser dette på kurs selv når folk ikke har PowerPoint, så står de gjerne litt på siden, på denne måten, her. Fordi vi vant til det. Noen går til og med inn i salen når de bruker PowerPoint, fordi det føles de bedre hvis vi alle kan se den veien. Det trygghet i grupper. Men skal vi ha kontakt med folk, så vi nødt til å være vendt mot publikum, så det det første. Det neste at du nødt til å rette deg opp i ryggen. Fordi kroppsspråket ditt, det påvirker mennesker rundt deg i veldig stor grad, og det påvirker hvordan du har det selv. Og hvis du retter deg opp i ryggen, så ser du sterk ut, det ser ut som du trygg, og hvis du ser trygg ut, da kan det hende at jeg som tilhører stoler på deg. For det ser forskjell på dette her, og på det her. Så rett deg opp i ryggen, skuldrene tilbake, og opp. Med haka. Så snakket jeg med Nina Nakling, som også en fantastisk formidler som i dag også, for jeg sa det, det jo veldig typisk for mange høye, flotte damer. Når de vokser veldig fort i ungdommen, så gjør de seg små. Og så sa Nina at det jo ikke bare de store damene som gjør det, vi gjør det vi små også. For det vanskelig å nå opp, så vi gir opp. Så vi må rette oss opp. Så det det andre, og så det siste, og dette viktig, det handler om å stå i balanse. Når du står i ro, så må du være i balanse. Jeg sier ikke at du skal stå i ro som en saltstøtte hele tiden, men det å ha vekten jevnt fordelt på begge føtter, det gjør at du ser trygg ut. Og der ser vi mye morsomt. På fagspråket, for folk tror nemlig, skjønner du, at de står i ro, men de gjør ikke det. Vi har vandreren, og det de som begynner å gå frem og tilbake. Ja. Vi har også de som går sidelengs. Når de snakker. Den kan gå over, og dette ofte, men ikke alltid kvinner, ofte kvinner, de får også krysseren. Og krysseren et veldig beskyttet kroppsspråk, ser dere det? Den nært beslektet med svingeren, som går denne veien her, som også lett kan kombineres med kryss. Okay? Og noen legger også på vandring med kryss og sving, og da blir det rotete. Vi gutta, vi har noen andre, og som vi sier, det ikke alltid gutter, men ofte menn, kortvokste menn som har hamnet i ledende posisjoner, de får det vi kaller for direktørvippen. De skal streke litt på seg. Og denne her, den lei når den kommer i kombinasjon med kniperen. Og kniperen, det ser ikke så gærent ut for dere som kanskje sitter rett foran, men de som sitter på siden får konsentrasjonsvansker når det skal vippes og knipes på samme tid.